Ja, den letteste signaten vi har kommet til. Det er anonymous. What the fuck? Scout du, Erik? Ja, slutt ned. Ja. En er borte. Han er surrounded. Surrounded. Der, ja. Der, to stykker. Et skudd, det er to. Lyder opp, ja. Har ikke mer ammo, da. Erik, hvor er du? Ok, der er du. Du får igjen. Jeg tror han løper ut. Han løper ut og prøver. Det er jo faen meg ikke! Hæ? Ah, Jan! Ja! Jeg er scouten i huet, da! Han bare døva ikke! Rename story. Jan's private story. Hva da? Der, ja. Beste på bakgrunnen. Jan, så trøy. Jan, hva var det der? Hæ? Hæ? Skjøyte du, Erik? Ah. Nei. Blaste jeg meg gjennom veggen, da? Her så han. Skulle vært der. Neger på dass. Åh, det er bare så... Åh, alt er tid. En kill. Han ble så alt efter. Ja, oh my god! Why are we still here? Just to suffer. Every night, I can feel my leg. How's your entry team? Notifying medical. What is this? Velkommen til den patchen her. Jeg ser. Oi! Det var Sim. Hvor sto han da? Her. Ja, jeg vet da. Jeg så bare knollen på den der ute. Her? Ja. What? Alt om til. Gjennom veggen. Det var så jævlig. Jeg skulle ikke sniper litt da. Hvis han skulle skute meg i ræva. Kick the door. Door's locked. Door locked. Oh, there. Not locked. Police, hands in the air. Arms high. See them. Put your hands where I can see them. Hvor flaut er det når tre kjære løper i en rom og skriker at alle skal legge seg, så er det ingen der. Alle skal legge seg. Nå er det legget i! Legg det! Oi, jeg skytter på den der, skytter den herfra. Oh, like that! A few moments later. Det tar det. Ja, men det er bare toppskudd, det går bra. Du tåler det, ja. Ah! Det er en tål, nei! Åh, jeg er redd. Jeg ser ikke. Ja, rett ned til venstre, liksom. Til venstre. Venstre? Ja. Jeg har jo tønna her. Ja, for det er tønna. Kjæring! Jævla hore. Nei. Ja. Nærefor. Ja, nei! Du tar meg ikke, ass. Fitta. Someone shoot me! Oh, fuck. Ok. Det er så kaldt ut her.
Du, ok, du, de skjuter fra alle kanter. Åh, det er så content her. Hvor er han? Hvor er han? Hvor er han? Han er her, vet du. Vi burde nesten egentlig bare konstant lagre alt vi gjør og spiller. Det vi burde ha gjort er å prate engelsk hele tiden, for da kunne vi faktisk ha publisert i verden. Hello, everybody! Hello, everybody! Ja, jeg kan ikke gå her, vi forrige gikk her sånn! Ladies and gentlemen, we got him. Du skjøt den jo med 20 skudd etter at den var død, da. Fire magasin til, ja, så det holder til fire kjære. Da, hvis det roer seg ned, ta kikk på baksiden av den der plasma-TV-en der, holdt jeg på det. Ikke som skal... Det er sånn som en gammel TV, altså. Ikke som skal undersøke plasmaen. Fy faen, ass. Åh, fy faen, ass. Jeg var på TV som det var inngang fra 70-tallet på andre siden. What? How did you see that? Hvordan så du det? Ja, jep. That's an old TV. Ser du grønne og røde og blå? Jeg så det. Det er gøy allikevel også, men det er helt utenfor. Det var jo mye bedre også da, før den forrige patchen. Ja, det var det, men nå er det kill everything. Nå er det kill everything. Nå er det kill everything, ja, det rasjer inn. Jeg tror ikke bare er vann i det glasset der. Ramløs, han tror jeg er mikset. Ramløs? Jeg ser på den døra. Jeg åpner døra der. Jeg ser deg gjennom spekken. Oh, hi, Mark. We have reunited. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get into it because... Stop! Jeg klarer ikke! Alt for... I got him. Okay. Who could it have been? Han er nakkeskudd, ass. Talk to high ground. Copy that, entry team. Notify one. Bra. Hva er det du driver med? Talk to element. Copy that, entry team. Proceed with mission. Det er jeg som er sjefen, hva er det du driver med? Ok, går tilbake, går tilbake. Mye bråk her, ass. Hva er det, Jan? Jan? Jeg tror jeg gjorde noe feil nå. Gjorde noe feil? Gjorde noe feil, ass. Se nå. Det er alt eftig, ass, med den der... Hva er det driver? Hva er det driver? Ja, det var mye feil. Det var gøy. Den jævla ninjaen drepte meg, da. Nei, hun skjønner ikke. Enda gatt! Alle ble stemmet! Det er alt F10!
Skal vi prøve å fikse våpen, eller skal vi bare finne seg, Erik? Jeg er ferdig gjort det. En en. Jeg tar dette gøy. Oi, ta det. En en, Magnus. Takk for at du spilte med oss. Mission failed. No longer have control of the situation. Noen som liker å leke med lommelykter, da. Vet, jeg tror det er noe. What? Ja, men du skriker her! I all verden! Kjeften på deg. Nå! Da er det trygt å trenge. Ned trappa, ut på andre siden av rommet her. Ikke fortell sjef hvor han skal. Sjef vet hvor han skal. Du, kjeften på deg, Erik. Jeg hater deg, Erik. Jeg hater deg, Erik. Det er ikke veldig snitt om sjef å si, eller en annen sånn. Ja, men han var så jævlig. Sjef, jeg kom med. Nei, ikke si noe, La sjef bestemme. Du har ingen... Ja, hold kjeft og si noe hvis det er noe som er viktig. Hei, er det noe som er viktig? Det er en dør der borte, sjef. Jeg ser en dør her borte. Ydmykt så forteller vi at en dør er til høyre for deg. Ydmykt, aldri ydmykt. Jeg vet at det var en dør der. Ja, det, ja selvfølgelig. Følg etter meg. Ja, vi følger etter deg, sjef. Vi følger etter deg, sjefen. Skal vi sprenge døra, sjef? Han må først pogo-stikke inn den døra der. Nå er døren, sjef. Ok, det er bra for deg. Jeg måtte fikse meg selv, for jeg holdt på å demme. Ok, det, fortsatt, hold dere bak. Jeg prøver å clear det litt, grann, sjef, for jeg bare ser at nei. Det er noen der ute i hjørnet her, greit. Nei! Hold nå holder vi, roer vi, da nå er vi ferdig med kontrollen her. Hold dere bak meg. Vi tok en sjef i hele deg! Ja, det er bra! Takk! Se, Lars! Så ler han selv, ass! Man må ta seg selv i det, ass! Ja, den ene gangen her, men jeg gjør det bra, det! Nei, helvete! Hoppe på panser på en bil som står stille, så tar vi! What? Du kan ikke ta på en bil, da! Du vet jo, da! Jo, det er fordi... Musikken... Her er det stående tekst ut, og det er ingenting på å ta med oss. Thanks, everybody. Done, I win. Fuck off, ass. How can it be? It's an Erik game, but don't even win second. Kjell, ikke. Jeg ser han litt. Frekk. Jeg taper i alt, jeg. Fuck, det er sånn.